til å presentere de nominerte I kategorien beste forestilling TV-film. Her for første gang I Norge, Kim Jong-un. Tusen takk! Thank you! 5000 dollar! Det utrolig hyggelig for meg å komme hit til Komiplyset på 17. mai. Det stemmer ikke. Jeg har faktisk vært I Norge før, for jeg gikk nemlig på folkehøyskole. Jeg gikk på Lingvik folkehøyskole på linja for internasjonale spørsmål og kommunikasjon og solidaritet. Og det var det beste året I mitt liv, og vi sang Kumbaya, my love. Godt lagt te, og det var veldig bra. Men først litt kort om meg selv. Jeg heter Kim. Jeg jobber som diktator. Det en ganske utfordrende jobb med spennende kollegaer. Ja, vi har vinlotteliv hver fredag. Det stort sett bare jeg som vinner, da, men det hvertfall veldig hyggelig. Og I Nordkorea også personlig HMS-ansvarlig for hele landet. Og på privaten så driver jeg litt med Jugo. Klapp, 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 klapp! Klapp, klapp, stopp! Tusen takk! En ting for meg som viktig, det viktig å være stolt. Jeg for eksempel veldig stolt av min familie. Min far, Kim Jong-il. Min bror, Neil Jong-il. Min halvbror, Mentele Il. Og min onkel, Helvete Sil. Ja. Han for øvrig jækla idiot, da, men det... Men det veldig hyggelig å være her på Komiplisse. For I Nordkorea, I tillegg til å være diktator, så jeg også komiker. Jeg Nordkoreas største komiker. Jeg har faktisk vinnet Nordkoreas komiplis alle ganger. Jeg kan ikke så godt, for jeg sitter jo også I juli. Men tenkte jeg å ta litt nordkoreansk vits for det her nå, hvis det interessert. Om filvelkeli. Sing to! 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 Klapp, klapp, klapp! Stopp! Det var om nordkoreaneren, sørkoreaneren og amerikaneren som kunne se hvor laget største fyrverkeri. Og det var nordkoreaneren som vant. Det gøy! Klapp! Stopp! Det ikke alle som kommer til å vinne pris her I kveld, og derfor det viktig når du kommer som gjest fra Nordkorea og gir en liten positiv forsterke. Har du lyst på potekker? Få kos. Ingen kos, ingen Kims. Vær så god. Her din nominerte for beste forestilling, film og TV.